Hei, mitt navn Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasy-tid. Denne videoen kommer til å handle om kapteinsvalg for runde 3. Hvis du ikke har fått med deg videoene som jeg har lagt ut tidligere i uka om runde 3, både en dobbeltrunde spesial og en som tar for seg runden som helhet, så gå inn på kanalen min og sjekk ut de først. Men i dag skal det som sagt handle om ukas kapteinsvalg, og da er det naturlig å se på de lagene som står oppført her, nemlig de fire lagene som har dobbeltrunde. Men før vi går inn på alternativene som jeg har plukket ut, så tenkte jeg det kunne være interessant å se litt på den oversikten her. Og det er litt fordi Molde, Odd, er to av lagene som er involvert i dobbelen. Molde er det laget som har høyest XGOT, som betyr Expected Goals on Target, i hele Eliteserien til nå. De har jo også, som vi vet, vunnet begge kampene. De har en XGOT på 5,64 til nå. Odd, de skapte ganske mye hjemme mot FK Haugesund, spesielt uten å få uttelling for det, og har en XGOT på 4,44. Så begge de lagene skaper ganske mye, og så kommer Brann rett bak der igjen. Og det er altså tre av de fire lagene som er med i dobbelen. Men Molde møter jo da Kristiansund i sin første kamp. Det er lett å bli lurt av Kristiansund sine prestasjoner, for de slo Lillestrøm borte, spilte uavgjort mot KFM hjemme. Men det både Lillestrøm og KFM har til felles, er at de skapte en del på Kristiansund. Og Kristiansund er det laget som slipper til flest expected goals on target. De har hele 4,29 til nå. Sånn at jeg mener at Molde er jo definitivt lag å angripe for fullt denne runden her, med to fine hjemmekamper. Der den kampen mot Kristiansund er absolutt mest attraktiv. Så da tenker jeg vi kan gå litt inn på de spillerne jeg plukket opp med det her i bakhuet. Overrasker nok ingen at Bård Finne er en av de fire. Han kommer nok til å gå igjen ganske ofte gjennom sesongen i disse videoene her. Han har en eierandel på over 80%, og det er helt vanvittig. Det er mange som kommer til å cappe han denne runden her, spesielt de som kjører to kapteiner. Ser vi på statistikken, så leverer han en av de høyeste XG per 90-tallene til nå. Da er det viktig å si at etter to kamper så er det begrenset verdi av disse XG-tallene, bare sånn at man har med seg det. Men det gir en indikasjon og trend allikevel da. Og vi vet jo også litt hva Bård Finne kan fra før, og da er det også naturlig å se de tallene opp mot det. Men det som jeg synes er enda viktigere, som ikke står på den oversikten her, er, for jeg liker veldig godt å se på spisser som har mange berøringer inne i boksen. Det gjelder for så vidt alle spillere, fordi det sier noen ting om hvor offensive de er, og hvor ofte de er aktive inne i motstanders felt. Og Bård Finne er veldig aktiv i motstanders felt. Han har hele 33 berøringer inne i motstanders felt, fordelt på to kamper. Det er ganske mye. Og han har også avfyrt en del skudd. Han har 16 skudd fordelt på to kamper, men det er riktig nok bare 7 av de som har truffet mål. Men jeg tenker som et kapteinsalternativ så er Bård Finne veldig aktuell. Det er en tøff bortekamp mot Viking først, så får de HamKam hjemme, og jeg blir veldig overrasket hvis ikke Bård Finne får med seg noe fra disse to kampene. Med tanke på mitt eget lag, så tror jeg Bård Finne først og fremst er aktuell hvis jeg skal velge to kapteiner. Jeg føler, skal du gå to kapteiner, så kan det være lurt å fordele det litt utover Brann og Molde, for eksempel. Eller to lag i hvert fall. Og da tror jeg det er veldig sannsynlig at Bård Finne er en av to for meg i hvert fall. Men han kan også fint stå som kaptein alene. Jeg blir ikke sjokkert om han står igjen som den høye skårende spilleren etter runde 3. Det neste alternativet er en liten luring. Jeg har vært inne på han tidligere i runden, både i dobbeltrundespesialen og videoen hvor vi så frem til runde 3. Og det er Magnus Wolff Eikrem. Det er jo ingen her som tviler på taket hans hvis han spiller. Men så er det sånn, det har vært usikkerhet rundt spilletiden hans over tid, fordi
Ja, han jo Moldes Kevin De Bruyne. Altså, han så viktig og essensiell i det laget der. Men samtidig så tåler ikke han 90 minutter på 90 minutter på 90 minutter. Sånn at de bruker spilletiden hans mest mulig fornuftig med tanke på å få maks ut av han og laget. Det som viktig å si at i runde 4 så spiller Molde mot Bodø-Glimt, og det kommer nok Erling Mo til å ha i bakhodet når det kommer til å matche han igjennom den dobbeltrunden her. Så hvis jeg skal gjette, det her blir jo bare kvalifisert gjetning, så tipper jeg han starter mot Kristiansund, og at han får en alt fra 60 til 80 minutter der, og at han starter på benken mot Odd og får fra 20 minutter til en halvtime i den kampen. Så får vi et sted mellom 100 og 120 minutter på han, så tror jeg vi skal være veldig, veldig fornøyde med det. Men hvis vi ser på tallene hans da, så igjen, som jeg sa i stad, har jeg bakpå at XG-tall er veldig lite verdt etter to runder. For det kan gi noen veldig rare utslag, men jeg velger allikevel å ta de med. Han har 1.10 da, i expected goals per 90. Og 0,26. Og som vi kommer til å se etterpå på et annet alternativ, så jo det faktisk per 90 dobbelt av Eriksen, som spiller for samme lag. Og som jeg viste helt innledningsvis, så er Kristiansund, det jo virkelig kampen å angripe. Molde kommer også til å være supermotivert til den kampen, og jeg blir ikke overrasket hvis det ender 4-5-0. Og med Eikrem fra start da, så bør det resultere i målpoeng. Og jeg synes han hyperaktuell som kaptein. Hvis du er en av de 8,4% som har han i laget, så er det også en kjempemulighet til å diffe litt mot mengden av spillere, for veldig mange sitter på andre Molde-spillere allerede. Sånn at her kan være mulighet til å skille seg litt ut. Andre tall å nevne jo det jeg var inne på i stad, med berøringer i boks. Han har 10 berøringer i boks til nå, på 94 minutter totalt. Han har 6 skudd hvor han treffer 4 på mål. Og min erfaring med Eikrem også at han kan slå XG ganske ofte. Han kan score en del spektakulære mål ut av ingenting egentlig. Sånn at den litt vanskelig. Man kan liksom ikke garantere noe i forhold til spilletid. Han ble hvilt i køppen, var ikke med i troppen der. Jeg tipper han starten mot Kristiansund, på benken mot Odd, og spilleklar igjen til Glimt-kampen i runde 4. Så det en av mine absolutte favoritter. Det neste alternativet har vi også vært innom noen ganger. Det også en spiller fra Brann, og det Joakim Soltvedt. Han har, som vi har vært inne på, han tar straffer for Brann. Det et kjempepluss. Brann blant lagene som det var vel laget som fikk flest straffer i fjor, faktisk. I hele ligaen. Til å være forsvarer så har han også en høy XG til nå, og det gjenspeiles også i to scoringer. Han offensiv, han kan ta frispark, han kan slå innlegg og få assist, og ikke minst så kan Brann fint holde nullen i en eller begge av kampene mot Viking og HamKam. Litt sånn som med Eikrem i stad. Jeg føler taket veldig høyt på Joakim Soltvedt. Det så vi også i første serierunde, hvor han da skåret de to målene. Da hadde han også en assist til et annullert scoring, sånn at det selvfølgelig en god kapteinsmulighet, ja, men litt sånn som jeg sa med Bård Finne også, så tenker jeg at han mest aktuell hvis du kjører to kapteiner og kombinerer med en Molde-spiller. Men det det mange som kommer til å gjøre denne runden her, så se opp for det. Joakim Soltvedt absolutt et godt valg, spesielt som en kaptein nummer to. Så hopper vi tilbake til en annen Molde-spiller, og det vel en av de mest populære kapteinsvalgene, vil jeg tro. For det Kristian Eriksen, han sitter også på en ganske mye høyere eierandel enn det Magnus Wolff Eikrem gjør. Og det også forståelig, fordi at med Kristian Eriksen så har vi fått 108 minutter til nå. Det god mulighet for at han kommer til å fortsette å spille 90 minutter. Han kan også spille i flere posisjoner. Akkurat nå så har han vikariert som spiss, fordi Fredrik Gulbrandsen har vært ute med skade, og Aron Samuel ikke helt kampklar ennå.
Det som kan være verdt å nevne der, er at Aron Samuel, han fikk spilletid i cupen på onsdag. Det nevnte jeg også i den hovedvideoen som ligger på kanalen min. Sånn at man må anta at han kan få innhopp her også og skal fases inn. I tillegg så kom det i går nyheter om at Fredrik Gulbrandsen er tilbake mye fortere enn regnet med, og at han kan faktisk være spilleklar allerede mot Odd. Ikke at jeg tror Fredrik Gulbrandsen går rett inn og starter den kampen, men hvis han er frisk og klar, så kommer han jo til å, antageligvis til å få et innhopp i hvert fall. Det trenger ikke å gå på bekostning av spilletiden til Eriksen, som da også kan bekle andre posisjoner, men det er greit å ta med seg allikevel. Når det kommer til tallene til Eriksen, så er det omtrent halve tallene til Eikrem, så til nå, men samtidig så synes jeg at Eriksen, hvis du bare har sett på Molde-kampene, har vært veldig truende og sett enda farligere ut enn det de tallene her påpeker, sånn at ja, jeg synes det er vanskelig for min egen del. Jeg var veldig tydelig tidlig i uka på at jeg kom til å velge Christian Eriksen som kaptein. Akkurat nå så står bindet mitt på Eikrem. Men jeg vil si at begge de to er gode alternativer, og jeg hadde ikke drivet og tatt minus for å gjøre sideveisbytter her fra den ene til den andre. Hadde jeg sittet med enten Eikrem eller Eriksen, så hadde jeg vært komfortabel med å cappe begge to. Og så er det et aller siste alternativ jeg ønsker å ta opp, og dette her er kanskje ikke den mest aktuelle spilleren hvis man bare skal ha en kaptein. Men igjen, skal du ha to kapteiner, så synes jeg det kan være lurt å fordele de på to lag. Og den spilleren jeg tar opp der fra Odd, det er Mikael Ingebrigtsen. Det er en spiller som er oppført som midtbanespiller på spillet, og spiller spiss. Det betyr at han kan få litt ekstra poeng på det. Rett og slett fordi at målpoeng vektes høyere som midtbanespiller. Så har han kanskje ikke de råeste tallene til nå. Men jeg synes det er noe spennende underliggende, fordi at når jeg har sett på Odd, så synes jeg han har sett ganske giftig ut. Og det ble backa litt opp når jeg så på skudden han har hatt. Han har hatt 9 skudd til nå, og hele 7 av de 9 er fra innenfor 16-meteren. Og totalt så har han 11 berøringer innen 16-meteren, så det er ganske stor konvertering fra berøring og til avslutning. Hvis man ser også riktig nok mot svak motstand, han skåret nå 2 mål i cupen for Odd i midtuka. Så jeg tror at Mikael Ingebrigtsen er en av de spillerne som er mest undervurdert til nå i spillet. Jeg sitter jo selv med Tvelde, men jeg vurderer å ta inn Ingebrigtsen. Og med capperen, lite sannsynlig, skal jeg kjøre 2 kapteiner, så er det ikke helt umulig. Men ta det med i vurderinga, spesielt hvis du kjører 2 kapteiner. Og kunne sikkert både Martin Linnes og Espen Ruud vært nevnt, men jeg velger å stå på de jeg har presentert til nå. I prioritert rekkefølge for meg, akkurat sånn som det står i dag, dagen før dagen, det er Eikrem som førstevalg, Eriksen som andrevalg, Finne, Soltvedt og Ingebrigtsen i akkurat den rekkefølgen. Mest sannsynlig så kommer jeg til å gå 2 kapteiner. Gjør jeg det, så blir det Eikrem pluss Finne eller Soltvedt. Jeg ønsker å ta en, ikke ha 2 kapteiner fra samme lag, rett og slett fordi da fordeler jeg risikoen litt utover hvis en av lagene skulle underprestere eller være veldig uheldig. Så det er sånn jeg ønsker å gjøre det. Jeg vurderer også Ingebrigtsen litt som et alternativ, men det er en sjanse å ta. Så det var alt for denne gang. Tusen takk for at du har fulgt meg. Vær så snill, trykk abonner, og gjerne også en tommel opp på videoen hvis du synes det er nyttig. Og følg med til uka, da kommer det reaksjon, det kommer nye videoer inn mot runde 4. Lykke til!